Universitetet i Agder. Game over. Algoritmene overtar. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. MuZero, det har vi snakket om før. Det har vi. Men nå har det kommet noen oppdateringer, er det sånn? Ja, i hvert fall et nytt anvendelsesområde. Ja. Så jeg tror vi skal ta litt grann historie først. Ja, vi må gjøre det. For MuZero er jo en av DeepMinds algoritmer som faller inn under det som kalles forsterkningslæring, altså, eller reinforcement learning. Det betyr at den spiller et eller annet spill med en eller annen verden, og så får den belønning eller straff hvis den gjør det bra, eller straff hvis den gjør det dårlig, og så lærer den basert på det. For det var litt det vi snakket om, noen sånne luftesystemer og sånn. Sant. Hvor den lærte seg miljøet, rommiljøet og hvor det skal være ventilasjonsskrudd av og på og litt sånn. Var det det vi... Ja, det er forsterkningslæring generelt, men ikke MuZero. MuZero er brukt til sjakkspill, go-spill og sånn. Ja, så den er kun brukt i spill. Den er kun brukt i spill så langt. Og ikke spill som er simulert virkelighet. Ikke noe simulert virkelighet. Alt Nei. Er bare spill. Så den største saken under forsterkningslæring de seneste årene har jo vært AlphaGo, som spilte Go mot stormestre, og så gikk den videre til AlphaZero, som da spilte sjakk og Go og Shogi. Også MuZero, som var et steg videre, hvor den da spilte også Atari-spill. Så en av de forskjellene på AlphaZero og MuZero var at med AlphaZero så måtte du dytte inn reglene til spillet, mens i MuZero trengte du ikke å dytte inn reglene heller, den lærte seg også reglene. Ja. Så AlphaGo måtte dytte inn data, og så fant vi ut at vi kunne bare spille mot seg selv, så ble den liksom bedre enn dataene med AlphaZero, og så MuZero, den neste varianten, da trengte du ikke en gang å dytte inn reglene. Og det den egentlig gjør da, er at man tar liksom spillbrettet, sjakkbrettet, og så komprimerer den til en representasjon. Vi kaller den representasjonen en latent space, men det er som en representasjon av brettet, og så kan man bruke den representasjonen til å lære, i stedet for å lære seg av hele brettet. Men det betyr at han får noen eksempler å gå ut ifra? Ja, den får noen eksempler. Han kan lage de eksemplene selv. Han kan spille mot det. Men hvis han ikke kan reglene, hvordan kan han lage eksempler på et spill selv? Han får tilbakemelding og sier at nå har du gjort et eller annet dumt. Ja, dette er riktig og dette er galt. Nå har du flyttet sjakkbrikken ut siden av brettet. Feil. Ja. Prøv på nytt. Men om man gjør uten bare et dårlig trekk eller om man gjør et feiltrekk, vet han ikke. Nei. Så en argument med å gjøre det var at, at når du da har fjernet reglene fra brettet, fra spillet, så kan du kanskje flytte den over i den virkelige verden. Mm. For i sjakkverden er det lett å lage regler, for det finnes jo bare 20 eller noe, så er det liksom hele sjakkverden på plass. Men i den virkelige verden så er det mange flere regler. Menneskekroppen for eksempel da. Og det er akkurat det DeepMind nå gjorde i februar, hvor de da lagde ikke den samme MuZero-algoritmen, men de prøvde den på et nytt miljø. Okay. Gjorde noen små endringer. Og det er video-encoding. Ja. Og det er... Så komprimering av video, egentlig? Komprimering av video, helt riktig. Det finnes jo masse eksempler på video-encoding i dag, og de fleste gjør det, men man da... Man kan tenke seg at når man ser en video, så er det 24 bilder, eller enda flere bilder. Mm-hmm. Så kan man tenke seg at det er bare disse bildene. Så først er det et bilde, og så er det et helt nytt bilde, og så er det et helt nytt bilde, og så er det et helt nytt bilde. Men i de fleste tilfeller så er det ikke noe poeng å gjøre det. For det forskjellen på bilde 1, og bilde 2, og bilde 3 er så liten. Mm. Så det er mye bedre hvis du bare kjører en bil bortover veien, at du kan bare lagre informasjon om bilen. Ikke sant? Og så trenger du ikke lage informasjon om bakgrunnen. For den bakgrunnen er den samme? Bakgrunnen er den samme. Eller stort hvis sett den. Hvis kamera står stille. Ja. Kamera står stille, og det er mye sånt selvfølgelig. Men det brukes i dag, og så kommer man da det som kalles nøkkelframes, keyframes av og til, hvor man da sender inn hele bildet. Ja. Vanlig prosessen er at man har et eller annet nøkkelframe, keyframe, og så ser man endringen med tiden. Da. Hvis man antar at bilen bakgrunnen står stille, så er det bare bilen som endrer seg. Hvis man flytter kamera, så er det selvfølgelig en liten endring da også. Og så kommer det etter så mange vi ikke keyframe, så kommer det et keyframe, og så hele tiden. Og det fungerer i dag, men det er lite kunstig intelligens på det. Mm. Det er noen masse triks og masse regler og sånt. Og da tenkte Google, DeepMind, at la oss prøve MuZero på det samme. Kan man spille et spill som er et komprimering av videospillet i den virkelige verden. Det er noe annet enn å spille sjakk. For det man ønsker å oppnå da, er å spare plass, egentlig? Spare plass uten at
Det går på bekostning av kvaliteten. Ja, ja. For det kjempeenkelt å spare plass på videoen, ikke sant? Det bare en svart skjerm. Man har spart alt sammen. Men det må jo da være sånn man fremdeles kan se det neste. Og se det i god kvalitet. Det er jo også viktig. Vi nøyer oss jo ikke med å se noe hakkete en greie som ikke stemmer helt. Pikselt, og bilen hopper eller langs veien, for eksempel. Det er sant. Og så er det jo sånn at i dag så er 80% av all internettrafikk, det er video. Det er mye. Det er veldig mye. Ja. Og det er Netflix, det er mye penger. HBO. Det er mye penger, og det er mye strøm, og det er mye kullkraftverk som står og guffer på, fordi vi skal se Netflix, ikke sant? Så hadde ikke vært encoding i det hele tatt, hadde ikke vært komprimering av teksten i det hele tatt, nei, videoen i det hele tatt, så ville det vært enda mye større, så den komprimeringen gjør jo veldig mye. Mens kanskje kommer det enda mer. Så det MuZero har klart å få til, det er å, i stedet for at man dytter inn alle disse triksene, så har man da klart å bare trene seg opp med å ikke lære seg reglene for hva videokomprimering er og så videre, men gjør det bedre, mellom 4% og 6% bedre enn konkurrerende metoder. Det utgjør jo ganske mye plass. Enormt mye. 4-6% av 80% av all data på internett. Og de har testet det ut på YouTube, og det er en del av YouTube-komprimeringen i dag. Så betyr at når man ser på YouTube, så vil man av og til få en gammel enkoder, mens av og til vil man få MuZero. Ja, så det blir faktisk brukt. Det blir brukt. Sparer strøm i dag. Ja. Så gjør at man betaler litt mindre for strøm. Sparer miljøet litt. Og. Ja, litt miljøvennlig og sånt. For det kritikken mot Google har selvfølgelig vært fint. Du kan spille spill. Men jeg er ikke egentlig imponert. Nei. Som ok. Vi trenger noe nyttig. Vi trenger noe nyttig, og her er det i hvert fall et steg mot noe absolutt. Nyttig. Absolutt, ja, absolutt. Og litt på samme måte som man tenkte at i gamle dager tenkte man at man må lage bare masse regler for hvordan sjakkspilling skal funke. Mm. Så trener man bare opp med data, så fungerer det bedre. Altså man gikk fra den symboliske kunstig intelligensen, hvor man da dytter en masse regler, til en datatrent, så går vi nå fra en mer eller mindre symbolsk encoding, hvor du sier, her er alle disse triksene du skal bruke, for det her er en endring, mobilen flytter seg, og da skal du bare se på endringen, og så videre, og så videre, og så videre. Masse sånne triks. Så jeg la oss hoppe over alt det. La oss bare trene opp i et spill med seg selv. Og da har han jo fått en hele video frame, altså masse bildene mellom hverandre, og så har han i konkurranse med seg selv, skal han to sånne MuZero-er som skal spille mot seg selv, og så skal den ene prøve å komprimere, og den andre skal prøve å kjenne igjen, og den andre skal prøve å komprimere, og den andre skal prøve å kjenne igjen. Ja. Og så skal han da hele tiden... Så de bytter litt på rolle? Bytter litt på rolle. Ja. Ja, det kan du godt si, bytte litt på rolle i hvert fall. En, de skal i hvert fall både kjenne inn og komprimere, hvis de ikke kjenner begge andre. Ja. Ja. Og så koker den suppe, reduserer 800 ganger 600 eller 1024 ganger et eller annet, stor der, den heter noe mindre. Og så bruker den lille suppekokingen til å predikere, gjette hva neste frem skal være, og gjette hva neste frem skal være, og gjette hva neste frem skal være. Men hvem er det som setter i begrensningene sånn at det fortsatt blir god kvalitet? For det må jo, på et eller annet stadie, så bikker det vel over at kvaliteten bare, nei, nå, jeg kjenner det igjen, men det er ikke bra. Godt spørsmål. Så del av svaret på det er at de har sikkert satt en begrensning, jeg tipper at de har satt en begrensning, men del to av svaret er at dette er jo den andre MuZero. Så hvis den andre MuZero ikke kan kjenne igjen. Jo, men hvis den ikke kan kjenne igjen, men hva skal til for at den kjenner igjen? Jeg tenker, jeg kan kjenne igjen ganske mye med dårlig kvalitet. Sant. Men det kan hakke og se fælt ut, men jeg kan si at jeg kjenner det igjen. Jeg kjenner igjen et gammelt svart-hvitt bilde av et sted det har vært, men det er kanskje ikke den kvaliteten man ønsker. Ja, så det vet jeg ikke helt svaret på, men jeg tenker antageligvis er det sånn at den kommer til å ikke bare kjenne igjen, men si at dette er komprimert med en, ikke en vanlig enkoder, men med denne nye enkoderen. Da. Mm. Så hvis den kan se forskjellen på det, så er det en forskjell. Samme måte som, så der kan den sammenligne. Det kan sammenligne, ja. Mm. Så hvis den klarer å gjette at nå er det den gamle enkoderen, så har jo MuZero gjort det dårlig, for da har den fjernet alle fargene. Mm. Men hvis den ikke klarer å gjette det, så er den jo da like god som den gamle enkoderen. Så målet er jo da at den skal være komprimert enda mer, men kvaliteten skal ikke være noe vesensforskjell. Ikke synlig fra MuZero sin algoritme fra den gamle koden. Mm. Og så betyr det at hvis den har vært pikselet, hvis den har vært bare 10 piksler, for eksempel, så kan du kanskje kjenne igjen at det er en menneske. Ja. Men du vil være vesensforskjell fra den. Så du skal kjenne det igjen sammenlignet med det forrige, altså med komprimeringen som har vært. Ja,
Det skal være tilnærmet likt. Det skal være det skal være konkurranse til den. Mm. Så du skal, samme måte du skal spille sjakk, men du skal ikke være, du skal spille så bra, men også bedre enn mennesken, ikke sant? Mm. Og her er ikke mennesken i bildet, for det er en annen enkoder, den eksisterende state of the art enkoderen. Sånn der. Og det betyr at man egentlig, første gang man dyttet inn de virkelig store forsterkningslæringstriksene, var jo AlphaGo 2016, som da blir 6 år siden. Og vi har nå, gjennom masse prøving og feiling, redusert internettkvaliteten, eller internettmengden data, vesentlig basert på dette. Mm. Så man håper jo da at dette er en vei mot at komprimering ikke blir å lage triks verden, basert på eksperter, men at man kan trene det opp og flytte det inn i mange, mange andre domener også. Men blir dette et format man kan eksportere en video i, eller blir det noe som blir lagt på etterpå, sånn som du sier på YouTube? Så har jeg kanskje lastet opp en type størrelse på filmen, og så vil denne gå på toppen av det? Eller er det meg som da må eksportere den og laste den inn i dette? Ja, det vet jeg ikke jeg svarer på, men jeg tror ikke du må eksportere det til det, for det er noe som legges på toppen av YouTube i dag. Ja. Men jeg tror ikke det er noe prinsipiell forskjell på det, for du kunne kanskje gjort det. Jeg kunne ha valgt det formatet i Premiere når jeg redigerer film, for eksempel. Hvis Premiere gjør det. Ja. Mm. Og det er jo den komprimerings... Det er bare at i Premiere, uten at jeg kjenner Premiere, så er det allerede forhåndsdefinert en godere, skulle jeg tro, som du kan velge. Ja. Men her kan du velge en... Eller kunne i hvert fall i prinsippet valgt MuZero. Ja, du kunne valgt det som en sånn forhåndsdefinert... Ja. Men jeg tipper... MuZero er åpen, så det er ikke sikkert Premiere ønsker å gjøre det, men det kunne de gjort det. Det kunne, ja, kunne i teorien gått. Absolutt. Ja. Og da... det betyr mye i Norge hvor vi da ser mye på video, men det betyr også veldig mye hvor det er begrenset med internettilgang. Mm. Og man har jo vist steder i India blant annet, hvor det er litt dårlig med internett. Ja. Og her kan du faktisk vise videoer. Og så bruker de selvfølgelig eksempler på utdanningsvideo, for det appellerer mest, ikke sant? Mm. Men da kan man faktisk få ut mer utdanningsrelevant video til rurale steder hvor det ikke er, hvor det er dårlig med internett. Mm. Litt grann mer da. Så det betyr jo noe ikke bare for strømforbruket, men også for informasjon som sendes videre. Og så tenker man da at nå har de demonstrert det i videoverden, og så kan vi da for eksempel dytte det inn i sykehusverden, eller bilkjøringsverden, eller et eller annet sted, for nå har vi vist. Nå har vi vist at det går til mer enn spill. Går til mer enn spill. Men hvordan kunne man brukt det i den sammenhengen, tenker du? Ja, i sykehusverden for eksempel, så kan man jo si at mennesket er en komplisert funksjon. Mm-hmm. Så i stedet for å lage inn alle reglene på hvordan lungen fungerer, hvordan nyrene fungerer, hvordan hjertet fungerer, så kan man komprimere dataene mennesket kanskje, med alle de sensorene, måling og så videre. Mm. Og så kan man da, her har man en komprimering, og så kan man si at hvis du går over i sykdomsverden, så har vi nok en kode av menneske til en måte, og så kan man klassifisere eller produsere. Så får man poeng om man finner sykdom eller ikke, på en måte. For eksempel. Og det kan man gjøre bare med sensordata også, men hele poenget med MuZero er at når du gjør den der suppekokingen, når du reduserer mengden, fjerner det irrelevante, så har du bare det relevante igjen. Mm. Og det er mye lettere å trene kunstig intelligens bare på det relevante enn på et helt bilde, for eksempel. Mm. Det er kanskje enkelt å se for seg en bildeverden hvor hva er det som er relevant, jo det er liksom bare kanskje veldig lite representasjon. Hvis du ser en bilde av en bil på en bakgrunn, så ser alle lytterne for seg nå en bil og en bakgrunn. Mm. Så det er nok informasjon da, mens pixel-wise så må du ha liksom masse pixel for å liksom få det samme. Mm. Og det kan man se da, i sykehusverden eller i aksjeverden eller noe sånt. Det er i hvert fall det som er ambisjonen. Det blir spennende å se hvor det blir brukt neste gang. Ja, og om de helt tatt klarer det, for det er jo, jeg vil jo si, det er jo en forskjell på internett og spill, men også en forskjell på video, internett og menneskegruppe, eller bildkjøring, og så videre. Kanskje enda absolutt lenger, tenker jeg. Annelie Lytiker er selvfølgelig skeptisk, men nå er de litt mindre skeptisk da, siden det har blitt vist i noe annet. Ja, og siden det brukes i praksis, og alle kan gå inn på YouTube og
se det. Faktisk se det, ja. Det er jo interessant. Det er jo, man hører jo mye kunstig intelligens som i teorien blir brukt i forskjellige ting, men ikke ser så godt i praksis da. Ja. Og så er det for meg fascinerende at det er bare et spill med seg selv. Ja. Det er liksom ikke, det er veldig lite menneskelig kunnskap som er dyrt inn. Det er liksom, her har en kunstig intelligens. Det er ingen ekstra data eller noen ting. Det er bare en... Kjempebra, kjempeenig. Det er ingen ekstra data, det er bare kunstig intelligens spilt mot seg selv for å predikere neste frame. Mm. Og her har du en video, vær så snill, gjør det. Ja. Ferdig. Ja, det er kult at det går. Ja. Så det er veldig kult at det går. Så hvis lytterne har lyst til å lese enda mer, så kan de lese på DeepMind sin blogg eller andre steder, hvor de da har kalt hele artiklen MuZero's First Steps from Research into the Real World. Og da... kan jo lytterne også høre i den virkelige verden. Kanskje dette blir jo en kode av dette også, ikke sant? Presentert ut. Så kanskje det er noen år her MuZero-enkodingen som er... Her også. Kanskje. Kan godt hende. Vet ikke. Men lytterne kan i hvert fall høre på. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Har du spørsmål til Maren og Morten? Send en e-post til gameover@alfakrøllua.no. Universitetet i Agder.